Så dagens tema stock to flow og da bitcoin sine halvingperioder. Altså når de bitcoin som blir minet hvert fjerde år, så blir de halvert. Og mye av det jeg snakker om i dag har jeg fått informasjon fra, fra denne fyren her, Thomas Lindseth. Så stor shoutout han, han kan veldig masse om stock to flow, og han fyren som lagde stock to flow og diverse ting om dette her. Men i hvert fall, for å forstå stock to flow og det jeg skal snakke om i dag, starter vi med hva halvingen er. Denne nettsiden her, StormGain, som denne artikkelen her vil bli lagt ned i beskrivelsen. Her står det alt du trenger å vite om bitcoin-halvingen, og det at fire ganger i året, nei, hvert fjerde år, så blir de bitcoinene som blir minet halvert. Så vi ser at den første halvingen var i 2000, altså det første skjedde i januar 2009, da bitcoin ble lansert. Da fikk man 50 bitcoin utgitt når du godkjente en transaksjon i bitcoin-nettverket ved å mine. Proof of work, som det da heter. Da hadde vi null blokker fordi det nettopp var startet. I 2012 så kom det en halvering. Du fikk nå 25 bitcoin for en for å mine en bitcoin-transaksjon, altså da verifisere en bitcoin-transaksjon. Det var da 210 000 blokker, og det som skjer at prisen øker. Prisen på bitcoin går opp fordi mengden bitcoin som blir tilgjengelig blir halvert. Det kommer mindre bitcoin inn i markedet. Det kommer til å ta lengre tid å doble den nåværende mengden bitcoin enn de gjorde før, og vi har flere blokker, altså flere historiske transaksjoner. Historikken til bitcoin vil jo også gjøre at prisen øker, fordi jo mer historikk du har, jo mer sikkerhet det i nettverket, fordi å gjøre en endring i bitcoin-blokkjeden tilsier at du må gå tilbake i tid og gjøre hver eneste blokk på nytt. Så jo flere blokker, jo mer sikkerhet, proof of work, jo mer blir en bitcoin verdt. Og så i 2016 igjen ble den halvert til 12,5, og det samme i 2021, og vi har nå flere blokker som også gjør at prisen øker, fordi sikkerheten blir større. Og så kommer vi til det som heter stock to flow, lagd av en fyr på Twitter som heter 100 trillion USD, eller Plan B, som da kaller navnet hans der er. Og denne artikkelen her også, du ser ikke URL-en her oppe, men jeg kommer til å linke den i beskrivelsen. Det da han som har regnet ut stock to flow-modellen til bitcoin, og det jo enda bare en teori, men stock to flow blir også brukt til sølv, platinum og gull. Der man regner ut at det tar ca. 66 år, hvis ikke jeg husker helt feil, å lage dagens mengde gull. Hvis du skal mine gull, så tar det 66 år ca. å lage dagens mengde igjen, altså doble mengden. Og dette fungerer jo helt annerledes på bitcoin, da du nå ikke lenger kan doble antallet bitcoin, fordi det en cap på 21 millioner, og vi nå bare har 18, og vi nå har 18 millioner allerede minet. Så stock to flow til bitcoin vil funke litt annerledes enn på gull og sølv, men utregningen blir da dette resultatet her, hvor man ser og kan spå hva prisen vil være i fremtiden. Vi så at i 2017 så tilsa denne at prisen på bitcoin ville være 10 000, og i 2017/18 så skjedde jo det, og vi gikk til og med dobbelt så langt over før vi krasjet ned. Den tilsier også da at nå i 2020-2022 vil prisen på en bitcoin være 100 000. Basert på at mengden bitcoin inn i markedet blir halvert, og at det ikke går an å nå doble mengden i ulikt med gull, der man beregner seg til en ratio på 66, at det tar 66 år å doble mengden gull. Det går jo ikke da med bitcoin. Så da har vi litt fundamentalt med bitcoin forklart. Her har vi da en graf hvor halvingene representert i blå linjer. Vi har 2012-halvingen her, 2016-halvingen og 2020-halvingen her, 11. mai 2020, og da den forventede halvingen da i 2024. Altså en halving skjer ikke bare hvert fjerde år, det skjer hvor så og så mange blokker eller et eller annet sånt lagret, så det tar ikke akkurat fire år, men det tar ca. fire år før vi har lagret så mange blokker til at det kommer en ny halvering. På denne grafen her det mye informasjon. Men det vi skal se på nå først hvordan prisen øker. Prisen øker hver gang vi har fått en halving, så gjør det at prisen øker i disse her. Og det akkurat det jeg sa, sikkerheten øker, og mengden bitcoin inn i markedet blir halvert.
Det gjør veldig mye, og det gjør at etterspørselen blir større, fordi sjeldenheten også øker. En bitcoin mer sjelden nå enn da det var i 2012, fordi den har blitt halvert tre ganger siden den ble lansert i 2009, som her borte, og i 2009 så var jo prisen her nede på 0,08. Og forresten så ser vi nå på en logaritmisk graf, så altså i stedet for at en 10.000 økning en 10.000 økning, så nå en 10.000 til 20.000 økning en dobling. Så som jeg har forklart før, fra 1 dollar her opp til 2 dollar, på denne grafen samme avstand som fra 2 dollar til 4 dollar. Dere ser her at avstanden fra 4 til 2 den samme som 2 til 1. Fordi altså det handler om hvor mange ganger prisen har dobblet seg, og ikke hvor mye dollarmessig prisen har økt. Her har jo da prisen økt med 2x, og så har den igjen økt med 2x, så blir det like mye på denne grafen her da. Litt sånn kort forklart om det, jeg har også forklart det i tidligere videoer. Men det derfor grafen ser litt annerledes ut enn typisk internettgrafer. Grafen stiger hvor mange ganger den har økt, og ikke med dollarpris, og derfor ikke prisen her borte fra 2011 helt flat. Hvis du ser på en helt normal graf, så vil jo prisen da være helt sånn flat fram til 2017 som ser sånn ut, og så 2020 som ser sånn ut. Det jo en normal graf. Vi har nå en logaritmisk graf som da ser sånn ut, hvor mange ganger prisen har økt til. Det vi skal se på nå, det først og fremst bare denne informasjonen her. 2017 og frem til nå. Her ser vi at fra halvingen i 2016 så gikk det 71 dager frem til denne bunnen her. Denne bunnen her veldig lik den vi har nå. Den mer eller mindre avrundet og gikk krasjet nesten 50%. Veldig lik det vi har nå, 371 dager etter halvingen. Dette ukesgrafen, så dagen ikke helt perfekt. Men her var det 372 dager, og vi nå på 373 dager siden halvingen. Dette ser veldig likt ut, og vi kan derfor forvente at bunnen nå nådd med dette nye datapunktet, som har kopiert bevegelsen fra 2017 helt perfekt. Bitcoin oppfører seg helt eksemplarisk, og akkurat nå helt i rute med halvingen i forhold til dager. Men hva mer skjedde egentlig her i 2017 etter disse 372 dagene siden halving? Jo, vi fikk dette massive brunnet ganske rett oppover i løpet av veldig kort tid. I løpet av 160 dager så hadde vi nådd toppen fra sist dette skjedde. En annen ting vi ser med dette fra 2017 at toppen før vi falt ned her var litt avrundet, som sagt, men den var fortsatt spissere enn det vi ser i dag. Så i form av at denne spissen her veldig spiss, og da toppen her også spissere, så kan det hende at historien her faktisk rimer perfekt, og vi kan forvente en megapump nå, med at vi har en mer avrundet topp, og selv om vi da fortsetter å gå ned og touche bortover her, så vil vi da også få en litt mer avrundet bunn, og historien vil da gjenta seg, ikke eksakt, men den vil da ha rimet. Vi vil ha fått pumpen ned, akkurat samme som forrige gang, med tanke på dagene fra halvingen, og vi vil få denne megapumpen etterpå. Men bunnen kan bli noe slakere, da også toppen var noe slakere. Så ja, det en indikasjon på at bunnen nådd. Men så det tror jeg at den og det at folk vil, og det at folk nå har kjøpsordre og bearish på at vi skal ned til 27.000, det et godt tegn. Men det et godt nok tegn til at vi skal nå pumpe massivt opp? Det får vi se. Og tiden jo på vår side, og jeg vil helst at dette tar litt lengre tid, som jeg skal snakke om nå. Vi skal komme litt mer tilbake til det, men nå skal vi også se på fra 2017. For i 2017 så hadde vi en topp her, og fra denne toppen ned til den første bunnen, så gikk det 84 dager, mens vi fra denne toppen ned til her hvor det begynte å gå parabolisk her borte, gikk 175 dager. Nå går vi på en annen graf, og så skal jeg vise dere dette her. Fordi vi har nå hatt et crash, og det kan se ut som dette crashet var stort, og vi nå kan få en sånn dobbelt topp, altså dobbelt markedssyklus topp, en lokal topp som i 2013.
Hvordan vil dette se ut fra toppen? Hvis vi går 85 dager bort her, 84 dager bort her, så vil vi kunne indikere dette basert på 2013, så vil vi indikere dette som neste mulige bunn. Og hvis vi går 175 dager frem, så vil vi kunne indikere dette som neste parabolefase, altså store oppgangsperiode i vår graf. Og det man kan se for seg da, det er at vi nå ikke spretter rett opp til 70 000, nei, men konsoliderer innenfor denne rekkevidden her, frem til da denne 84. dagen her, hvor vi da når bunn. Så kan vi få en ganske grei økning frem til sommeren, da hvor det da igjen krasjer midt i sommeren her i juli, der hvor dette punktet vårt er, og så øker igjen i et og bryter ut i et dobbelt bunnmønster i da oktober, som vi passer ganske greit med at syklusene hver gang har stoppet i rundt desember. Hvis da siste fase av denne syklusen vår startet i oktober, så vil vi da kunne se for oss at vi slutter i cirka desember. Så det var en liten sammenligning med 2013 og hvor vi er nå. Massen tenkte jo her oppe på 50 000 at nå har vi hatt en lang konsolidering. Nå skal vi opp. Det motsatte skjedde, ikke sant? Euforien og alt sammen krasjet nedover. Når folk forventer at noe skal skje, så vil det motsatte skje. Nå har veldig mange buy orders nede på 27 000 fordi alle forventer denne dumpen ned til 27 000. Derfor tviler jeg på at 27 000 kommer til å bli et punkt hvor vi ser. Fordi markedet vil frontrunne de fleste, og det at markedet nå snur oppover uten å treffe alle kjøpsordrene på 27 000, vil jo gjøre at de som hadde kjøpsordrene på 27 000 nå kaster seg inn i FOMO, og det er jo akkurat det de som styrer markedet vil skal skje. Yes. Bogdanov, he did it. Il bort. He went all in. Dump it. Teorier og morsomheter. Men hvis vi da setter dette sammen til en konklusjon, så er det som er viktig å ta med seg fra videoen. Det er at vi vil kunne nå et bunnpunkt i sommeren, ifølge 2013-dataene, og da begynne igjen på et massivt run-up i oktober, og da konsolidere her innenfor denne rekkevidden her, før vi da bryter opp i oktober. Hvis 2013 er noen indikasjon, og stock-to-flow-modellen tilsier også at dette her, 30.000, 29.000 punktet her, var bunnen ifølge de 373 dagene som har gått siden halvingen. Så stock-to-flow-modellen vil nå fungere veldig godt, fordi vi nå har møtt dette punktet her, som gjør stock-to-flow-modellen ekstra spennende å følge med på. Jeg kommer med daglige oppdateringer på Bitcoin-prisen, så pass på at du liker videoen, abonnerer på kanalen, trykker bjelle-ikonet og alt, sånn at du får beskjed hver gang jeg kommer med en viktig oppdatering på prisen. Følg meg også på Twitter, der jeg kommer med 24/7 live-oppdateringer på hva enn som skjer med Bitcoin.